Bernese, jeg synes ikke. Kan du ta det ut? Nei. Ta det med grønns! Hvor er det da? Det var brokkoli. Jeg kan drysse i skjegget med deg. Sånn at Jannika har brokkoli i skjegget forbi. Det er det som er så deilig. Hun reagerer så mye på alt. Det er bare å si, å, det var ekkelt. Hva? Sånn, det er jo helt nydelig. Kan jeg spørre om det er alvorlig? Ja. Du har sykt mye issue. Du er redd ting. Ja. Du synes ikke det er ekkelt. Men er moren og faren din, har de noen av disse fobiene? Du er jo et speilbilde av de, det vet du ikke sant? Er det noe du har arvet og tatt med deg? Nei, jeg tror jeg faktisk er veldig, veldig motsatt. For mamma er sånn som, skal vi se. Hun er mer der. Sånn som meg. Å nei, jeg er glad du ikke lagde ordentlig mat. Jeg vet ikke hvor det kommer fra, akkurat det med maten. For jeg er sånn, den gang man datet, så var jeg sånn som ikke orket å fortsette å date en fyr hvis han spiste noe jeg syntes var ekkelt. Eller på en enkel måte, eller? For eksempel pølse. Jeg mistet jo min beste kamerat fordi jeg drømte at jeg måtte drikke svette fra armhulen. Og det er ikke hvem han lenger? Du mistet han, eller du ga slitt på han? Er det... Oh, men du hører jo, du ler av deg selv, så du ser jo selv at du er ganske crazy. Ja. Du skjønner du er helt nødt. Er du gæren? Selvfølgelig vet jeg det. Men det kom jeg på nå, stakkars. Jeg ble jo plutselig bare ikke venn med han mer, for jeg drømte at han tvang meg til å drikke svetten sin. Hva synes du om Jannikes surrealistiske drømmer? Jeg vil vel tro at det, på en måte, det er et ganske stort gap mellom hennes drømmeliv og hennes faktiske liv. Sånn kan godt hende at det handler om hennes ønske og hva hun ønsker seg i livet. Og hva hun faktisk har. Ja, kanskje hun er den mest uhygieniske av dere alle sammen? Hva vet vi? Nei, hva vet vi?